De fleste av oss har sett ujevne stripete åkre. Dette kan være et resultat av ujevn gjødsling. For å sikre nøyaktig gjødselspredning er det tre viktige tiltak. Punkt 1 er godt vedlikehold og riktig innstilling av spreeren. Punkt 2 er å unngå spredning i sterk vind. Og punkt 3 er å bruke gjødsel med høy kvalitet. Med kvalitetsgjødsel som Yara Bela og Yara Mila fullgjødsel hjelper Yara deg til å gjødse riktig. Når du velger kvalitetsgjødsel, vil du se at hver partikkel er tett og hard. Dette gjør sprederen din i stand til å kaste langt uten at gjødselkornene knuses. Partiklene er runde og ensarta, noe som gjør at gjødselen flyter mjukt gjennom spreeren og sikrer en jevn tildeling. Alle plantene mottar den riktige, balanserte mengden næringsstoff, siden hver gjødselpartikkel inneholder næringsstoffer som plantene trenger. Presis gjødsling betaler seg med høyere avling og jevnere moing, slik at innhøstingen går lettere og raskere. Sørg for optimal gjødsling, det beste for miljø og lønnsomhet. Ikke overlat gjødselspredningen til tilfeldighetene. Velg gjødsel med høy kvalitet.